Hello! Mitt navn er Stian Paulsen. Jeg driver hovedsakelig med motorsport, baneracing, asfalt, touring car i Europa. Tatt et par års pause nå som koronaen kom. Nå driver jeg og pusser opp et verksted her, som vi har skaffet oss. Som jeg skal ha racebilverksted, og rette biler som er en andre jobben jeg gjør. Jeg laver videologget, det gjorde jeg egentlig har gjort siden jeg drev med motorsport de siste årene, for å vise sponsorer hva som skjer når vi er ute og reiser. På løp hovedsakelig. Nå har jeg fortsatt med det, mens vi pusser opp det bygget her. Og i dag skal vi begynne å etterisolere bygget. Det bygget er muret opp av 25 cm tjukke lekablokker. Nå skal vi etterisolere med Glava 34 Proff. Og så skal vi ha på GU-gips på utsida. Og nå tenkte jeg å vise dere hvordan vi gjør det. Veldig kort innpå, før vi begynner å vise noe her sånn. Alle videologene laver på mobiltelefonen min, så kvaliteten er ikke så bra. Det er bare hensikten her å vise budskapet. Jeg er biloppretter og motorvlogger og racebilsjåfør, så jeg er absolutt ikke noen snekker eller noe sånt, så jeg kunne ingenting om det her. Så jeg ringte rett og slett bare til Glava, spurte, fikk snakke med en hyggelig person der som forklarte meg hva som var beste løsningen her. Så jeg fulgte de rådene. Det er veldig enkelt. De fleste vil klare det her. Jeg har valgt å lekte ut her på lekaveggen med 2-2, 5 cm cirka. Du kan også lekte mer og isolere med 10 cm eller enda mer hvis du vil. Krysslekte og legge isolasjonen av dobbelt. Jeg velger å gå kun for 5, for jeg tror det holder så lenge det er et verste. 5 vil uansett bli en helt annen verden kontra ikke noe. Så lenge det ikke er etterisolert inne, så vil det her bli mye, mye bedre. Lektene er allerede smeltet opp med plugger, betongplugger på CC60, så vi er egentlig klart til bare å få løftet opp materialene og begynne å isolere. Og i dag skal jeg få hjelp av han her, Jon. Dette er Jon, en supergod kamerat av meg som alltid stiller opp, som er en del av teamet. Eneste negativ er at han er fra Halden. Ja, det er litt. Han kan ikke få en posesekk. Nei. Nå har ikke jeg sagt hvor jeg er fra, men jeg er fra Fredrikstad, men det tar hun på dialekta, tenker jeg. Boller og brys. Her er vi broren min. Han også skal hjelpe oss i dag. Skal hjelpe oss å etterisolere og skrive fra, tror du? Håper du er sterke av meg da. Finn ut. Kan full fart vise dere hele verste da. Sånn dere ser. Det er 15-20 minutter igjen her, for å si det sånn. Glava, Proff 34. Da er det bare å begynne å bære. Sånn. Nå har vi fått rygga inn til gipsen så nærme vi kommer. Den er for Gyproc. De har en av fabrikkene sine her i Fredrikstad. Det er kult. Lokalt. Nå først forbereder vi oss litt. Her er teipen som skal brukes på GU-gipsen. To tjukkelser, skal vise dere hvorfor senere. To bredere, mener jeg, unnskyld. Her har vi skruer til å skru gipsen med. Som dere ser, så er de galvanisert. De har vært til utebruk. Kommer også fra Gyproc. Den her var viktig, vet du. Isolasjonskniv. Det her også er kapittel 3. Gyproc yttervegg. Den må vi lese gjennom, gutter. Det er viktig før vi begynner. Da starter vi da. Da skal vi først smelle opp isolasjon. Ettersom de her er snekret opp på CC60, så skal, bra filming her nå, så skal den passe imellom her. Litt sløp, klart. Nei, det er helt strøkent det. Den ene siden på glavene føles litt hardere ut enn den andre, og det tror jeg også den er. Så den tar vi ut. Jeg er ikke sikker på om det er riktig, men. En ting som er viktig når du isolerer, den her får du ikke klemt sammen for mye da, men har du en tjukkere glavaplate, så er det lett, men sånn som det her, det er ikke noe bra. Den må være fluffy og må ikke komprimeres for mye, for da isolerer den dårligere. Nå har vi målt opp, nå skal vi kappe litt, nå kapper jeg flere på en gang faktisk, for vi skal ha dem i samme målet, flere av dem. Det var 3-4 minutter, det er så lett, det går så fort. Nå har vi til å rette her opp en feil allerede, for jeg må jo ha spikerslag til gipsen helt innerst her også. Så den må vi ha her. En ting jeg også kan nevne, sånn at denne legger jeg mellom skims da, for å rette opp den forhold til den veggen her, for den er jo ikke pusset, for det er vinduet vi har tettet. Veggen har vi også sånn halvveis rettet, ikke 100%, for murpussen går litt sånn. Så vi har skimsa noen steder og tatt det verste. Hadde det vært et privathus, så skulle det vært snorrett. Det er det ikke, det er et par millimeter. Kjeft her og der. Sånn, nå har vi pakket inn det, så nå skal vi legge på nips, fordi at når det blåser litt veldig da egentlig, så blåser platen ut. Så nå skal vi smelle på nips for å holde på plass.
Nei, to plater allerede oppe. Og i bunn her nå, så har vi tredd inn den lista fra Gyproc. Den skoppen her, støttelist. Den bruker du der du kjøter platene, sånn som vi gjør her nå. For da får vi anlegg til neste imellom. Og den her skal også skrus på midten. Og hvis du ser her nå, så har jeg skrudd de skruene litt dypt. Det er sånn du ikke skal gjøre av det. Så må jeg justere den drillen litt. Jeg er så heldig at jeg lånte en sånn Hilti-drill av en kompis. Må ikke ha det, men det går en del raskere. Men det var mindre kontroll da. Så det blir noen ganger sånn som det ble der nå. Det som er lurt, vi skal ha på den lista. Må vente med nederste skruen her, for setter du den, så får du ikke tredd opp i lista. Er det noen som har skruet der borte, Jon? Ta litt da. Det må være broren min, ikke meg i hvert fall. Når du skruer gips her i kjøtene, så skal det være 15 cm mellom hver skrue. På midten, 30-30. Lønner seg også å skru dem litt skrått overfor hverandre. Ikke rett overfor hverandre hvis gipsen tyter ut. Vi gjør det på begge sider. Så derfor kjører vi sånn. Nå har vi hatt en rask pause og sett Formel 1-kvalifisering faktisk. Men nå er det tilbake til der. Egentlig nå. Kjøten på den plata her. Den burde jo kanskje vært oppe under taket, for det er mindre værutsatt. Men det var så mye ekstra jobb, så vi tok den her nede. Det er en ting å påpeke, kanskje. Rundt vinduene som du ser, der er det flere muligheter på hvordan du skal løse det. Vi skrur på hele plater, så kapper jeg bare ut med den der plata er på. Tror du gutta er fornøyd? Ser egentlig litt skeptisk ut der, men det blir fint. Nå er vi straks ferdig, skal vi ha på en liten beta i bånd. Lagt på en liten beta alle der. Jon skrur plata inn i hjørnet der. Her har jeg kuttet litt ujamt, så her må vi over litt med fila. Jeg pleier å gå for litt spesielle løsninger, så det, jeg tror ikke det er riktig å gjøre sånn som jeg gjør her. Egentlig så tror jeg kanskje vi skulle hatt GU-gips inn her også. Inn mot vindu. Det kommer ikke jeg til å få, på grunn av vinduet her. Jeg laver selv. Og sveiser rammer og limer i en glass, sånn som du gjør med frontruten på bil for eksempel. Så det blir ikke GU-gips inn på siden, men jeg tror egentlig det skal være det. Da er det faktisk tid for å begynne å teipe. Nå skal bare gutta gjøre for den siste platebeten der, så da begynner jeg å teipe. Den smale, rett opp og ned. Den breie, på tvers, der platen har kjøttet i bånda, kan du si. Den teipen her var helt genial. Jeg har aldri vært med på det. Jeg har brukt litt sånn teip før, men det har aldri vært sånn at du kan ta bare halvparten av den først. Så den her var helt genial. Sånn, før vi setter teipen her nå, så feier vi rent så godt vi kan, for det er veldig viktig at det ikke er masse støv her vi skal legge teip. Teip skal legges i alle kjøter, og ender sånn som det her. Veldig viktig. Sånn. Vi er ferdig. Det her brukte vi 5 timer på, så jeg vil si at det her var smooth, enkelt og gikk fort, ja. Jeg håper dere lærte noe av det, som jeg sa tidligere, tror jeg dere sa det i hvert fall. Vi er ikke snekkere eller fagfolk, så vi har sikkert gjort noen småting som kunne vært gjort bedre. Men i bunn og grunn så tror jeg det blir bra. Er det noen av dere som lurer på hvordan gjøre det, eller er usikker på metoder, så er det bare å ringe Glava eller Gyproc og få bra veiledning, sånn som jeg gjorde det. Da avslutter jeg med å si takk til Jon og min bror, og til Glava og Gyproc. Og ja, that's it for today. Morning.